Jesus, vi takker deg for at vi enda en gang skal få lov å samles i ditt navn. Og så takker vi deg for at du har lovt at du vil være her. Og da spiller det ikke noen rolle om vi er mange eller få, for du er her. Og da er det i grunnen et stormøte vi har, når du vil være her. Og det er ikke bare det at du har gitt et løfte, men du vil faktisk være her i lag med oss. Og takk for det, Jesus, at den viljen i seg deg er så sterke som den er. For når vi ikke klarer å ha den samme lyst og samme vilje til å være med deg, så er den så sterke, og så overkjører du på et vis. Takk for det, Jesus. Takk for ordet ditt. Takk for at det lever, at det er sant, og at det er til å stole på. Og takk for at det holder. Holde for en hellig Gud som ikke tåler synd. Holde for en rettferdig Gud som elsker synderen. Amen. Johannes 4, og vers 4 i Jesu navn. Han måtte da reise gjennom Samaria. Han kom til en by i Samaria som heter Sykar. Den ligger i nærheten av det jordstykket Jakob ga sin sønn Josef. Der var Jakobs brønn. Jesus var trett etter vandringen og satt nå der ved brønnen. Det var omkring den sjette time. Da kommer en kvinne fra Samaria for å dra opp vann. Jesus sier til henne, «Gi meg å drikke.» Disiplene hans var gått inn i byen for å kjøpe mat. Den samaritanske kvinnen sier til ham, «Hvordan kan du som er jøde be meg en samaritansk kvinne om å få drikke?» Jøder har nemlig ikke omgang med samaritanerne. Jesus svarte og sa til henne, «Kjente du Guds gave, og visste du hvem det er som sier til deg, gi meg å drikke, så hadde du bedt ham, og han ville gi deg levende vann.» Kvinnen sier til ham, «Herre, du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor har du da det levende vannet fra? Du er da vel ikke større enn vår far Jakob, han som ga oss brønnen og selv drakk av den, og like så hans sønner og buskapen hans.» Jesus svarte og sa til henne, «Vær den som drikker av dette vannet blir tørst igjen. Men den som drikker av det vannet jeg vil gi ham, skal aldri i evighet tørste. Men det vannet jeg vil gi ham, blir i ham en kilde med vann som veller fram til evig liv.» Kvinnen sier til ham, «Herre, gi meg dette vannet, så jeg kan slippe å tørste og gå hit for å dra opp vann.» Han sier til henne, «Gå og rop på mannen din, og kom så hit.» Kvinnen svarte, «Jeg har ingen mann.» Jesus sa til henne, «Med rette sa du, jeg har ingen mann, for du har hatt 5 menn, og den du nå har er ikke din mann. Der talte du sant.» Kvinnen sier til ham, «Herre, jeg ser at du er en profet. Våre fedre tilba på dette fjellet, og dere sier at Jerusalem er stedet hvor en bør tilbe.» Jesus sier til henne, «Tro meg, kvinne, den time kommer da dere hverken skal tilbe Faderen på dette fjell eller i Jerusalem. Dere tilber det dere ikke kjenner. Vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene.» Den må vi ta en gang til. «Vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene. Men den time kommer og er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe Faderen i ånd og sannhet. For det er slike tilbedere Faderen vil ha. Gud er ånd, og de som tilber ham må tilbe i ånd og sannhet.» Kvinnen sier til ham, «Jeg vet at Messias kommer, han som kalles Kristus.
Når han kommer, skal han forkynne oss alt. Jesus sier til henne, «Jeg er det, jeg som taler med deg.» I det samme kom disiplene hans, og de undret seg over at han talte med en kvinne. Likevel spurte ingen, «Hva vil du henne, eller hvorfor taler du med henne?» Kvinnen lot av vannkrukken sin stå og gikk inn i byen, og hun sa til folket der, «Kom og se en mann som har sagt meg alt jeg har gjort. Han skulle vel ikke være Messias?» De dro da ut fra byen og kom til ham. I mellomtiden sa disiplene til ham, «Rabbi, et!» Men han sa til dem, «Jeg har mat å ete som dere ikke vet om.» Disiplene sa da seg imellom, «Kan noen ha brakt mat til ham?» Jesus sier til dem, «Min mat er å gjøre hans vilje som har sendt meg, og å fullføre hans gjerning.» Amen. Det var mange vers, og her er veldig mye å stoppe med. Og det er så mye aktuelt i grunn for oss også i denne teksten. Jeg så nettopp i Dagen om at det var en som hadde forsket på tekstene, og at kvinnene som ofte ble tatt fram, de levde på et vis et dårlig liv. Nå kan jeg ikke si imot den når vi leser denne teksten. Men at, hva skal jeg si, at det er så mye verre enn det andre, det vet ikke jeg om jeg vil være med på uten videre. Men Gud har gjort det en gang gjort det slik. Og Guds ord, det er bare forunderlig. Og det klarer vi ikke å forstå med vår beste forstand. Vi er ikke i stand til det. Vi kan forstå deler av det, ja. Vi kan forstå deler av det. Og så skjønner vi at her er så mye, mye mer. Og så vet ikke jeg om vi skal henge oss så mye opp i at ok, denne kvinnen og flere med henne, de har levd et usømmelig liv. La det være. Denne kvinnen får møte Jesus. Og så skjer det et under. Som er, ja, det er fantastisk egentlig. Tenk denne kvinnen som kommer ut til Jakobs brønn i Sykar. Hun går, om jeg skal si, av sedvane, eller til vanligt, så går hun på en tid der hun er sikker på, eller ganske sikker på, at hun ikke møter noen andre. Og her på en måte er det svar på et spørsmål. Hun må si med Jesus at jeg har ingen mann. Og så sier Jesus til henne, der talte du sant. Du har hatt 5 menn, og han du nå har er ikke din mann. Vi leser på slutten, så leser vi om at disiplene forundret seg over at Jesus talte med denne kvinnen. Hun var kvinne, det var en ting. Men hun var ifra Samaria, hun var samaritan. Og jødene hadde ikke kontakt med samaritanerne. Og det ser vi litt av grunnen til i 2. kongebok, kapittel 17. Og vi leser vers 24. Og kongen i Assyria lot det komme folk fra Babel og Kuta og Ava og Hamat og Sefarvaim og lot dem bo i Samarias byer i stedet for Israels barn. De tok Samaria i eien og bosatte seg i byene der. Altså, disse kommer inn og tar plassen i stedet for jødene. Jo, vi kan skjønne da at ok, her var det ikke noe godt forhold. Her var det gjort en urett imot jødene. Og så kunne vi tatt oss tid
og så kunne vi gått videre, og så kunne vi sett i dag. Hva skjer rundt oss i dag? Hva er det vi får høre? Jeg er litt interessert i fotball, jeg. Og nå hadde Åge Hareide som en forholdsvis norske kjente trener. Altså forholdsvis kjente norske trener. Han er ikke forholdsvis norske, nei. Men han er nå landslagstrener på Island. Og de skulle nå ha en kamp, viktig kamp mot Israel. Og så sier han at vi burde ikke ha spilt den kampen. Mot disse som gjør så mye vondt imot sivile kvinner og barn. Ja. Kvinner og barn i Israel, jammen meg får de gjennomgå. Kvinner og barn på Gaza, i Gaza, jammen meg får de gjennomgå. Er det Guds feil? Han som har utvalgt sitt folk. Israel som er hans utvalgte, eller hans land. Er det Guds feil? Jeg er ikke politisk engasjert, men det er noe i forhold til dette som har skjedd på Gaza siden oktober, som har gjort meg inntrykk på meg. Der er kristne ledere som står frem og vil ikke ta parti, for her er så mye vondt på begge sider. Ja, der er det. Og så er det en kristen leder som stod frem, og så sa han det slik, han heter Johannes Kleppa. Vi kristne har ikke noe valg, sa han. Har ikke noe valg. Det er sokk i meg. Ja, men jeg er med og ber for dem. Jeg er med og ber om fred for Jerusalem. Jeg vil gjerne velsigne jødene, hans folk. Og det er viktig, for det står nevnt i Guds ord. Men også at de kan få kjenne og få høre at det faktisk er noen som holder med dem. Du og jeg som kristen har ikke noe valg. Hva var det vi les? Jeg leste to ganger, ikke sant? For frelsen kommer ifra jødene. Jødene er ikke feilfri. Jødene er ikke uten synd. Jødene gjør gale ting også i denne krigen. Men jeg ville sett norske styresmakter gjøre alt rett i en sånn situasjon. Der du skal forsvare deg imot det vonde. Imot det vonde. Frelsen kommer ifra jødene. Vi har ikke noe valg. Tenk at Jesus kom. Lys over Norges fjell strømde. Og så fikk vi lov å høre om denne muligheten. Med Jesus som kom. Som menneske. Sann Gud, sant menneske. Hebreerbrevet kapittel 4 og vers 15. Så må jeg ikke merke her nå. Hebreerbrevet kapittel 4, vers 15. For vi har ikke en ypperste prest som ikke kan ha medlidenhet med oss i vår skrøpelighet, men en som er prøvd i alt i likhet med oss, men uten synd. Sant menneske, sann Gud. Han er prøvd i sykdom, han er prøvd i misunnelse, han er prøvd i å bli ført bak lyset,
Han ble løyen på. Altså, de løg om han. Det var masse med urettferdighet. Ja, jeg tror du har vært borte i litt forskjellig, du også. Jesus sto i dette. Sann Gud. Samtidig som han fikk prøve hva det var å være menneske. Slik en ypperste prest har vi. En sånn en som går i borgen for oss og taler vår sak. Og så står det en annen plass. Slik en ypperste prest var det vi måtte ha. Vi måtte ha en sånn en som Jesus. Det så Gud, og derfor ordnet han det slik. Jesus måtte om Samaria. Ja, men det er ikke helt vel riktig. Der er jo flere veier til Samaria. Hvis du ser på kartet bak i bilen, Bibel, så er det flere måter å komme ifra der Jesus var til Samaria. Han kunne ta sjøveien. Han kunne fare innom. For han skulle jo igjennom Samaria, sant? Han skulle videre. Så det var to veier han kunne komme utenom Samaria. Men han måtte igjennom Samaria. For der var det en kvinne som trong et møte med han. Han tok omveien om Samaria. For å møte en. For å møte en. Wisløff var på et møte på Frøyland på Jæren for ganske mange år siden. Og så sto det litt i dagen, kanskje det var Dag Rune som skrev, det skal jeg ikke være sikker på. Men jeg husker bare overskriften om, vi må være villige til å være få. Vi må være villige til å være få. Selvsagt er det kjekt for meg som omreisende predikant, når det er så mange som det er her i dag. Det er mye kjekkere det enn når det er 7 som sitter der, eller 3. Klart det er det. Men er de 3 og 7, er de mindre viktige enn denne flokken som sitter her i dag? Nei. Er dere som sitter her, er dere mindre verdt enn kanskje de 100 eller 120 som samles kanskje til møte inn i Bergen nå? Nei. Dere er i samme situasjon. Dere trenger Jesus. Så må vi også være villige til å ta den da. Vi er til så mange, men vi trenger han. Den som kommer hit til meg, han vil jeg ikke vise bort. Ja, denne kvinnen, hun kommer på en tid når det ikke er andre folk. Og så kommer hun til brønnen. Hun har forberedt seg. Hun skal dra opp vatten. Og jeg hørte, eller jeg les, for der står det, ja, men du har jo ikke noe å dra opp vatten med, og brønnen, den er djupe. Og så er det en eller annen skarping som har funnet ut at denne brønnen var visst nok 32 meter djupe. 32 meter. Og Jesus hadde ingenting å dra opp vatten med. Hvordan kunne han gi henne vatten? Men det var jo ikke det vatten hun skulle få av. Det var det levende vattnet som kunne bli en kilde i henne som veller fram. Og vi vet at kilden, ikke sant? Da skal en del til for at den går tomme. Og i alle fall denne kilden. Og han sier det med ham, du vil aldri tyste igjen. Og tenker vi da med vår lille fornuft, hvordan kan det gå til? Hvordan kan det gå til at jeg aldri skal bli tyst igjen?
Kristian, tror du det går an? Nei, tror ikke det går an, nei. Går ikke an å ikke bli tyst igjen her. Men Jesus har noe. Og så leser vi Johannes kapittel 6, så sier han i vers 35, «Jeg er det levende brødet. Den som eter, kommer til meg og eter, skal ikke bli hungrig igjen. Skal ikke bli hungrig igjen.» Det er Jesus. Det er Jesus. Dette møtet med Jesus må om ikke unngå du og jeg som vil høre han til. Dette møtet med Jesus kunne ikke kvinner med syk har unngå. Hun skjønte det ikke. Men når hun står der og prater med Jesus, så skjønner hun etter hvert at her er det noe. Jo, denne kvinnen, det var helt tydelig at hun kjente på mye skam når hun ikke kunne møte de andre i landsbyen på et vis. Hun la i hvert fall ikke opp til det. Og masse skam. Men det var noe stolthet også. Det er ikke så unaturlig. Stoltheten, den ligger på lur i se oss alle sammen. Og gjerne var det noe stolthet i se henne også. Men du vet, når Jesus ber henne om en tjeneste, kan du gi meg noe vatten? Da er det ikke så enkelt å la vare på et vis, ikke sant? Det kan du og jeg kjenne på. Ja vel, ok, Jesus ber meg direkte om en tjeneste. Den er vel gjerne litt mer diffuse, men i går så var vi innom et vers i Salme 90 om Herre, åpenbar din gjerning for din tjener. Og så leser vi en annen plass om å gi en et glass vatten. Her i Steinsdalen er det noen som sørger for at dere møter. Det er noen som sørger for at møtene kommer ut på nettet. Det er noen som vasker gulvet. Det er noen som tenner lys. Det er noen som har med seg mat. Åpenbar din gjerning for min tjener. Hva er Guds gjerning? Den kan være litt forskjellig, den. Det trenger ikke plente bare å reise ut som misjonær eller reise rundt som predikant. Guds gjerning kan være noe mye, mye mer. Som å vaske gulvet her på bedehuset i Steinsdalen. For du vet, hvis det hadde gått noen år her og det ikke ble vasket gulvet, hvordan var det da? Litt banalt eksempel, men dog. Det er der. Jesus møter denne kvinnen fra Samaria, og hun drar opp vatten til henne. Hun hadde utstyr til det, og kunne gi henne vatten. Og så er det da denne samtalen som skaper noe i denne kvinnen, som hun ikke hadde tenkt. Når hun får høre om det levende vattnet, så er det ikke så lenge før hun sier, ja, men dette vil jeg gjerne ha. Dette vattnet vil jeg gjerne ha. Og da kan vi tenke litt på oss selv. Ikke i den situasjonen, men gjerne kan vi være i situasjoner der vi må erkjenne dette var feil, eller dette var galt. Og det kan bli det ut av det, at det blir ikke så enkelt å møte kanskje den det gjelder, den vi har gjort noe galt imot, eller, ikke sant?
Kanskje kan det være noe på bedehuset som ikke blir så enkelt. Og så har en gjerne lyst til å få ordnet opp, men samtidig også kanskje lyst til å slippe konsekvensene. Og i første omgang så tror jeg denne kvinnen ønsker å få tak i det levende vattnet for å slippe å gå gjennom landsbyen for å dra opp vatten med den sjette time når de andre lå og sov. Det hørtes jo fantastisk ut, ikke sant? Tenk å slippe å være redde for å møte de andre. Menneskelig, sant? Ja, litt lettvint. Komme klar. For hun skjønte jo her at her er det en som har, ikke bare tar det lettvint, hvordan jeg har det. Litt av stoltheten, kanskje. Og så skjer det noe mer. De prater disse to, og hun blir mer og mer klar over at dette her er ikke noe vanlige mann. Og i vers 19 så kommer erkjennelsen. Herre, jeg ser at du er en profet. Og jeg tror her er på et vis kollapsen kommet. For når hun nå handler denne kvinnen, så lar hun krukka stå. Og så går hun tilbake til byen. Kanskje kneiser hun med hovet også. Nei, jeg tror ikke hun kneiser med hovet. Hun kommer inn til byen, og så er det på en måte så overveldende med følelser, og så roper hun ut, hør, jeg har møtt deg. Nei, vet du hva, jeg tror ikke hun roper det ut. Kanskje er forvirringen så total. Men hun klarer ikke å la være å si noe om denne mannen som hun har møtt. Jeg har møtt en som har sagt meg alt. Han skulle vel aldri være Messias. Tenk deg denne kvinnen for lov å være et vitnesbyrd til folket sitt med syker, eller i Samaria. Hun har møtt Jesus. Hun kan ikke la være å si noe om den mannen hun har møtt. Jeg har møtt en som har sagt meg alt. Han skulle vel ikke være Messias. Må vi gjøre et lite hopp igjen. 2. Korinterbrev, kapittel 5. Da står noe grådig fint i vers 15. Og han døde for alle. Og for at vi ikke skal være i tvil om hvem vi snakker om. Jesus døde for alle. Jeg er så glad i den setningen. Og her kommer dette ordet alle igjen. Det er ikke noen som ikke regner med. Det er ikke noen som ikke passer inn. Han døde for alle. Men så er det jo slik med Guds ord at det er ofte noe mer som føler med. Og det er der her også. For leser vi videre der, så står der, for at de som lever ikke lenger skal leve for seg selv, men for ham som døde og ble reist opp for dem. Nå må vi ta hele verset i sin helhet. Og han døde for alle, for at de som ikke lever lenger skal leve for seg selv, men for ham som døde og ble reist opp for dem. Denne morgen for denne kvinnen i Samaria, hun levde. Hun hadde møtt Jesus.
han som skulle dø for henne. Hun kunne ikke lenger leve for seg selv. Hun måtte si et eller annet om denne mannen til de andre i Samaria. Og så kunne Gud i himmelen bruke denne kvinnen som et vitnesbyrd, som et redskap. For han elsket synderen. Han elsket synderen. Det måtte videre ut. Det må videre ut. Det som vi sitter her i dag og vet. De må videre ut. Disiplene reagerte når de kom. Og så har de vært og hentet mat til ham. Jesus som sant menneske, han var sulten etter den lange turen. De var sulten etter den lange turen. Og så sier han, jeg har mat å ete. Forunderlig. Jeg har mat å ete. Og i vers 34, min mat er å gjøre hans vilje som har sendt meg, og å fullføre hans gjerning. Guds vilje, at alle skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. At alle skal bli frelst, at ikke noen skal gå fortapt. Og så gikk Jesus noen skritt for å møte den enkelte. Og så går Jesus noen skritt i dag også for å møte den enkelte. Han måtte om Samaria. Han måtte om Nordheimsund. For det var kanskje en eller ei som trong en ekstra helsing ifra han. Tenkte jeg Peter, som svikta så totalt. Så får han høre ifra de andre, gå og si til disiplene og til Peter. Gå og si til de kristne som er på møte i Steinsdalen, og til, ja, det gjelder oss i dag. Det gjelder oss i dag. Du som gjerne sitter og ser på, det gjelder deg i dag. Hvorfor elsker Jesus? Hvorfor elsker Jesus? Rosenius sier det så godt. Jeg forstår det ikke, men det er knakende godt sagt. Han elsker fordi han elsker. Han elsker fordi han elsker. Ja, hva mening er det i det? Det er hele hans vesen. Det er hele Guds vesen. Og elsker synderen. Til slutt, Filipperbrevet 4, vers 7. Og Guds fred som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og deres tanker i Kristus Jesus. Og Guds fred som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og deres tanker i Kristus Jesus. Den som kommer hit til meg, han vil jeg ikke vise bort.
For en Gud. For en frelser. For en Herre. Og en sang i denne nye sangboka som vi må lese før vi slutter av. Ved dagens gry Maria Magdalena sorgfull gikk til graven for å se sin frelser kjær. Men der i morgensolens stråler hun oppleve fikk at han oppstandelsen og livet er. Og si meg, hvorfor gråter du når Jesus seier vant, for deg og meg han full forløsning fant? Så gå, min kjære venn, til ham som alltid deg forstår. Han lever, han som alle ting formår. Selv Peter som fornektet ham, fikk hilsen til seg sendt, fra ham som seiret over død og grav. I håpløshet og mørke ble en håpets stjerne tent, og han fikk se Guds store nådehav. På veien ut til Emmaus de to disipler gikk. De talte der om Jesus og hans død. Men Jesus åpenbarte seg, han åpnet deres blikk. All sorg forsvant da han brøt livets brød. Johannes gråt i ensomhet forvist til Patmos ø. For åpne boken ingen kan formå. Da så han offerlammet som for verden måtte dø, men levende han Juda løven så. Og si meg, hvorfor gråter du når Jesus seier vant? For deg og meg han full forløsning fant. Så gå, min kjære venn, til ham som alltid deg forstår. Han lever, han som alle ting formår. Amen.